Tusen takk for det. Tusen takk. Velkommen til Plateslepp konsert. Veldig hyggelig å få ha den her på Victoria. Vi hadde en liten pre-plateslepp I går, da vi skulle spille på Kuben I Ålesund, som trio uten strykere. Men så kom det litt snø, og Helge sjekket inn trommene sine, og tilbrakt 12 timer på Gardermoen I går. Hurra for Gardermoen! Men jeg og Eyolf, vi gjorde jobben, vi. Eyolf spilte både strykestemme og trommestemme. Det som var. Det var veldig kjekt, men ekstra kjekt å få være samlet, alle sammen her. Men trommene jo selvfølgelig fortsatt på Gardermoen, da. Så. Jeg bruker jo hyra mi I dag til å betale en av dere I går for å spille min stemme. Sant. Han fant noe skrap som han spiller på. Han jo en sånn type som gjør vin av vann. Så det leter som en kul uansett. Vann av vin? Ja, sånn var det. Vi fortsetter vi. De titlene de går mye på det å reise og det med vær og vind. Så sånn sett så var det litt sånn skjebnens ironi I går at vi... Ikke ble samlet alle sammen. Men det vi I dag. Vi starter med Rainfall. Vi fortsetter med Slow Eastbound Boat. Og Helge tar oss videre inn I Monsoon Coming. Thank you.
Thank you.
Eilf Dæhlie. Daniel Lazar. Helge Nordbakken. Da skal vi fortsette med en syrisk inspirert låt. Den eneste som ikke med på plata. Den skrevet til en venn og kollega som spiller odd, som for tiden bor i Danmark. Den har en kvarttone, så hvis dere hører en tone som sur, så den ikke sur, den skal være sånn. Og sånn det. Den heter Bayat, etter skalaen Bayat, og den skal Helge igjen få den store ære av å ta oss videre inn i coverlåta. Kveldens coverlåt, den skrevet for kjempelenge siden, av en russer som heter Modest Mussorgsky. Det en sats fra bilder fra en utstilling som heter Bydlo.
Thank you.
Det var Crosswind Landing, heter den. Nå skal vi fortsette med titelsporet på plata, Slow Eastbound Train. Og den skal Eyal få lov til å introdusere. Thank you.
Kaja Fjellberg Pettersen på cello. Oh.
Tusen takk for det. Tusen takk. Siden det platteslepp, så må jeg få lov å takke et par folk. Først og fremst takk til Eyolf Dahle og Helge Nordbakken og Trondheim Solisten som med på platta. Og ikke minst August Vangren som sitter her, han var med og tok opp, og han har også mikset plata. Så han har gjort en minst like stor jobb som oss andre. Og han lydmann i kveld. Ja, lydmann i kveld. Og så må jeg få lov å takke Dave Stapleton. Den tar jeg på engelsk, siden han følger med oss på kamera her. Thank you, Dave. It's been a pleasure to work with you so far. I'm looking forward to the next step after this. Video. Video. Ja, ja. Nymotens greier. Og så må jeg få lov å takke kona mi som har holdt ut med den prosessen her. Og har også til og med hjulpet med å boke en del for det prosjektet her. Og har stått på såpass at jeg begynner å lure på om jeg trives best med at jeg er ute på veien og ikke hjemme. Men det kan vi snakke om senere. Og så passer veldig godt på at jeg oppfører meg ordentlig på tur. I dag for eksempel så lurte jeg på om jeg kunne ha på meg joggebuksa på flyet. Men så sa hun det at nei, når du er på tur med sånne som Eyolf, da må du ha en viss stil. Så. Det går ikke. Plata å få kjøpt i barn etterpå. Den heter Slow Eastbound Train. Den lanseres i dag. Så dere de første som får fatt inn. Så må jeg få lov å takke Kaja Fjellberg Pettersen på cello. Isak Karoline med etternavnet Holmesland på bratsj. Ragnhild Lien på fiolin. Og til å introdusere den siste låta så har vi fra Ortsja. Det var der jeg og Daniel Lazar møttes første gang. Ortsja. Ortsja. Ja, det er en forstad til Beograd i Serbia. Nå bor han i Oslo. Merk dere navnet. Han skal få lov å introdusere siste låt i kveld. Den heter Snowfall. Tusen, tusen, tusen takk for oss.
Thank you.
Tusen, tusen, tusen takk. Det var jo alt for mye. Det var utrolig kjekt å spille for dere. Hvis dere absolutt vil høre mer, så koster plata like mye som to pils. Men den varer mye lenger. Men, kombinasjonen, den anbefales. Ha en god kveld. Takk for oss.